Ja, Henrik Udahl, det ble seier. Nå var det viktig med nytt tre poeng i dag. Hvordan var det? Nei, det var en tung kamp. Mye vind, tøff bane. Men jeg synes vi vant til fortjentet. Vi hadde noen sjanser, men jeg synes spillmessig var vi dominerende. Først om gangen så har dere greit overtaket, føler jeg, i store deler. Men når vi får om mulighetene sine. Du sier det er vinden, er det litt mer, og at dere stresser litt ut på der siden. Det er et lokaloppgjør. Jeg synes ikke vi stresser i det hele tatt. Jeg synes vi tør å prøve å spille spillet vårt, selv om det er krevende forhold. Det står det respekt av, synes jeg. Annen gangen, litt om den. Nei, vi startet kanskje litt rent i starten av andre, men jeg synes vi tok tak etter hvert. Når vi fikk scoring på scenariet der, så synes jeg vi forsvarte oss veldig godt. Så kommer målet ditt, og du får to muligheter. Hva tenkte du når dommerne blåste av for første straffe? Tenkte jeg å få sette imot av døren da. Hun kan fint, da. Og det ble målet, og nå vinner dere 2-0 etter å ha tre poeng. Hvor viktig var det med de tre poengene i dag? Nei, nå har vi tøft kamp rundt fremover, så det er deilig å få starta og samle poeng. Og jeg tror vi kommer til å samle mye poeng med måten vi spiller fotball på, så vi må bare fortsette å utvikle det. Greit, lykke til! Takk!